Nille Nett. Den ble kastet opp og ut på lagret i mars 2021. For da stengte Oslo-butikkene. Og da var det liksom 100 butikker som stengte i Viken. Og da måtte vi gjøre noen ting. Den omsatte for 0,5% av omsetningen, så det var ingen omsetning. Det som en normal stor butikk. Det som jo ønskelig å gjøre noe med. Vi har ansatt en leder for nettbutikken som begynner nå 1. august. Vi mener å gjøre noe med det. Vi setter opp en ny plattform, og vi legger inn et nytt datasystem, slik at alt er klart for å gå videre steppet i nettbutikkhandelen, for å ha det som en service. Ikke at det skal bli det som skal bære Nille, for vi vil ha fysiske butikker. Men det kan være en av de største butikkene på sikt. Så der tar vi de grepa som skal til, og så ikke minst at markedsavdelingen og alt skal da syes sammen. Slik at vi skal satse på nettbutikken samtidig, men også drifte store, flotte butikker. Ja, erfaringen fra KID på netthandel, den jo god å ha med seg her. Ikke minst dette på automasjon. Vi åpnet jo i 2015 i KID, nettbutikken, etter at jeg var med og la den ned i 2006. Så fordi jeg hadde også en nettbutikk da. Men fra de startet i 2015 til 2021 når jeg sluttet, så var det jo en vekst fra 0 til 180 millioner. Så det klart at den var jo med, men det klart covid var jo også veldig med på å drive den. Ikke minst at automasjon klarte å håndtere mengden, selv om at man kan jo regne på det ettertid, hvor mye koster det å drifte med en investering. Men man hadde aldri klart å få de antall ordre ut hvis man ikke hadde hatt automasjon. Og da kan man jo sette prisen da, hvor høyt skal det prises for å så få ordre ut i tiden.